Så hvis de ber om hjelp, da skal de få det? Da skal de få hjelp. Og det er du enig i? Ja, det gjør meg urolig for at dette ikke er siste saken vi har, hvor man begynner å be om hjelp, man begynner å snakke om barna og utvider det til å gjelde mor, og at det utvider seg til å gjelde flere saker også. Det er jo bekymringen her, det var det jeg innledde med. Et sted må vi si stopp når vi ser ressursbruken, når vi ser rettferdigheten i dette, når vi ser at andre i en situasjon som ikke har gjort noe galt, men heller ikke får norske myndigheters hjelp, nærmest fordi de ikke har et IS-medlem inn i saken. For det er mange som står og skulle gjerne hatt norske myndigheters hjelp, men har ikke fått den medieoppmerksomheten, og media kan jo se seg litt i speil her også med alle de reportasjene, hvor de har nærmest fremstilt denne moren som et offer med tårevåte innslag. Og det har jo vært en kampanjejournalistikk der også. Takk skal du ha. Nå skal vi, om ikke se oss i speilet, vi skal få inn kommentatorene våre, og kanskje se dere i speilet. Takk skal dere ha.